Hvis to figurer er formlike, så betyr begrepet samsvarende sider. Det er de sidene som tilsvarer hverandre for hver av figurene. Så når vi vet at to figurer er formlike, sånn som de to her, de er formlike, jeg har sørget for det, da må vi gjenkjenne formen og finne ut av hvilke sider som tilsvarer hverandre. Så her, siden de to figurene er formlike, så vil det si at AD er samsvarende med EH. BC, skal vi se, BC er samsvarende med FG. Og CD, den har vi der, det er samsvarende side med GH. Og til slutt så har vi AB er samsvarende side med EF. Og grunnen til at dette er viktig, det er en fin regel som sier noe om samsvarende sider. Og den ser sånn ut. Eller det her er en måte å skrive den regelen på. Nemlig forholdet mellom to samsvarende sider er likt forholdet mellom to hvilke som helst andre samsvarende sider når en regner i samme rekkefølge. La meg vise et eksempel på det. Hvis vi har to formlike figurer, som for eksempel ser sånn ut. Her har jeg lagd to formlike figurer. To firkanter, ABC og EFG. Nei, ABCD og EFGH. Jeg har sørget for at de er formlike, og jeg har satt på sidelengdene. Da sier den setningen her oppe at forholdet mellom for eksempel AB og EF er likt forholdet til mellom BC og FG. Så la oss lage en liten tabell. La oss sjekke den setningen og at den funker. Vi ser at vi har en stor figur og en liten figur. I den store figuren så har vi sidene AB, BC, CD og AD med forskjellige sidelengder. Og så har vi en liten figur. Og her har jeg satt opp samsvarende side til den store figuren under i samme kolonne med de sidelengdene til den lille figuren. Og forholdet mellom de samsvarende sidene har jeg så satt i en ekstra rad her i tabellen. Så forholdet mellom AB og EF, det er jo lengden til AB delt på lengden til EF, som jeg har satt opp her, 20,37 delt på 9,27. Og regner en på det, så får en ca. 2,197. Og vi regner BC delt på FG. De to sidene er samsvarende. Da får vi 51,86 delt på 23,58, som blir 2,199. Og vi ser at 2,199 er veldig likt 2,197. Setningen her sier at det skal være, altså forholdet skal være likt. Grunnen til at ikke det blir helt likt her er på grunn av en liten sånn en avrunding. Vi ser lengden her står 20,37, men det er nok noen desimaler som mangler her. Det er rundet av til 20,37, mens den egentlige lengden er litt annerledes. Men vi ser at det er 2,197, 199, 199, 198, 198, så det er alle forhold her er så å si like. Og det er det setningen sier. Forholdet mellom to samsvarende sider er likt forholdet mellom to hvilke som helst andre samsvarende sider, regnet i samme rekkefølge. Og det med å regne i samme rekkefølge, det er litt viktig, fordi hvis vi regner de forholdene i motsatt rekkefølge, så vi tar her EF delt på AB, i stedet for AB delt på EF, så får vi jo et annet forhold. Og her får vi 0,455. Og hvis vi regner forholdet mellom FG og BC,
så får vi jo 0,455. For vi har regnet i samme rekkefølge som den her borte. Og så ser vi det, og så vi tar konsekvent en lengde i den lille figuren, delt på den samsvarende lengden i den store figuren. Alle de fire parra, så blir det det samme forholdet. Og her blir det faktisk 0,455 i alle tilfellene. Det er nok noe avrunding her også, men her er vi heldige og får akkurat likt svar. Så en oppsummering på det her kanskje er at ifølge det eksempelet, vi kan godt si at lengdene i den store figuren er 2,2 ganger større enn lengdene i den lille figuren. Så 2,2 det er rundet av 2,197. Eventuelt så kan du si lengdene i den lille figuren er 0,46 ganger så stor som lengdene i den store figuren. Der er rundet av 0,455 til 0,46.